Valdres? Ja. Kjære publikum, det skal høre en stykke som jeg komponerte I 1989, altså på ganske lenge siden. Og da kalte jeg det Adagio og Allegra. Men det en ganske kjedelig titel I følge min datter. Og egentlig, hvorfor klassisk musikk så fullt av kjedelige titler? Så det vi heller skal få høre I dag, nå skal du få hele historien til dette korte stykket. Du skal få høre om mennesker som bor I en landsby, og de ganske triste. Det en hel gjeng med musikere som bor I denne landsbyen. Og ikke langt unna denne landsbyen så ligger Blocksberg. Jeg har kanskje hørt om Blocksberg. Der bor det masse hekser og annet uhumskheter. Så hele stykket begynner med at disse menneskene som bor I landsbyen, som et orkester I seg selv, de redde. De redde for at det skal skje noe forferdelig med dem. De sier, hvorfor vi så uheldige? Hvorfor bor vi som Blocksberg? Og hva tror dere skjer? Allerede I pakt 30, så åpner en drage kontroll. Og så kommer alle heksene I byen av. Og da kommer en heksedans. Og den varer en liten stund, men så det andre bydene. De veldig flinke. De klarer å snu alt fra å være G-mål til å bli G-dur. Og nå vi igjen på en grønn sommereng. Vi plukker blomster, vi danser og koser oss hva heksene har forsvunnet. Og alt ser ut fra godt bra. Eller har det det? Så begynner vi å bli litt redde. Kanskje heksene kommer tilbake. Og mye av disse heksetingene, det ser vi fra heksene og trollenes synsvinkel. Og de synes det gøy å ødelegge landsbyen.